Jokk ser du på den flotteste beliggenheten med den beste utsikten? Da har vi nå litt av et gullkorn på lager, nærmere bestemt på Israelsneset. I Strandgata 2B selges det nå en ny arenebolig med garasje, store solrike terrasser og ikke minst helt fantastisk utsikt. Her kan man virkelig følge skipstrafikken fra Orkesterplass. Boligen ble bygd i 1999 og har en svært romslig stue med plass til flere møbelgrupper, en pen flisakpipe og vedovn, samt en koselig spisestue ved kjøkkenet. Kjøkkenet har pen utførelse i bøk, integrerte hvitevarer og stort kjølerom ved siden av. Det flotte flisakne hovedbadet har både badekar og dusjnisje, pen innredning og tilknytning til eget garderoberom. Badet i første etasje, flisakne varmekabler, har dusjnisje, servant og toalett. Boligen har totalt 4 soverom, og hovedsoverommet har godt med garderobeplass, samt walk-in-klosset. Det også en flott flisakt hall med varmekabler, vaskerom med utslagsvask og flotte terrasser med gode solforhold. Nyt utsikten i godt selskap med kort vei til skole, barnehage, butikk og idrettsanlegg. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med Sven Bugge Larsen på 981 65 000 eller sven@viseiendom.no.